Du valgte da å gå løs på en ny karriere som skuespiller. Ja. Og jeg undrer, var det da en fordel å være akvalene, eller var det en, jobbet jeg imot deg? Altså, hvis jeg som person med den bagasjen, altså det må bli, det må jo liksom da be om problemer. Men det var det jeg ville, og det sto jeg på. Og det, altså, jeg trodde det ville bli en større klamp om foten enn det har vært. For det er det som var litt gøy. Når jeg først ble sendt ut som sånn wild card til casting, så sto jo folk nesten og lo. Og da tenkte jeg, jeg må bare ta meg sammen og så vise. Og det gikk jo fint.